Jeg forteller først litt om ungdomsskoletiden. Det var på 1800-tallet. Og sist på 1800-tallet så var det den første faste skole bygd. Og da i 1924, som vi har hørt før her, så ble dette huset her tatt i bruk. Ener Søberg het en ungdomsskolelærer, eller skoleholder, som det da hette. Han har fortalt ifra si eia tid i denne her ungdomsskolen rundt 1850. Og så sier han: «Vi vil tro at jeg skrøner, men han bedyrer at det han forteller, det er den absolutte sannhet.» Han sammenligner den åndelige og intellektuelle føde med tidens surrogater, som var bark og mose. Og det var ikke stort å bli lærd på, sier han. Vårt skoledistrikt, det bestod av hele Osensjøen, rundt hele Osensjøen, østsiden her og vestsiden på andre siden, sentrum i Nordåsen, to dalfører oppover i videre nordover i Forsjøen, Osdalen og Sjøen. Og det var et stort distrikt. Og hele dette området ble betjent av én eneste lærer, skoleholder. Og han hadde da et skoleår som var på 24 vekker. Denne nærmest umulige oppgaven hadde Gudmund Hansen. Og her kommer en bonus. Han har med seg skoleskrinet sitt på ryggen. Under armen så har han instrumentet sitt, en salmodikon. Tynn trekasse med én streng på. Det var det som han hadde å slå om seg med. I kassa på ryggen så hadde han sikkert en del bøker, og han hadde antageligvis kanskje noen sånne grifler, muligens, til å skrive med. Kanskje litt papir, muligens. Det er ikke så godt å si. Denne kassa der, dette er en sånn tilsvarende skolekasse. Denne eksisterer den dag i dag, og denne er etter en senere ungdomsskolelærer som heter Ole Dybsand. Og han bodde på vestsiden på sjøen her, ganske rett over. Og vi sier det er to dører på denne der kassa der, på skrinet. Og hvis han da slo opp skrinet sitt, så fikk han en tavle. Og den tavla var vel ikke veldig stor, men kanskje en 75-80 cm høy, og litt bredere da, muligens en meter eller noe sånt. Det var tavla som han hadde med seg. Og på stoffen i denne der kassen, så har han O. Dybsand skrevet: «Taget i bruk av O. Dybsand den 12. januar 1874. Klasserommet på denne tida, det var vanlig oppholdsrom på gala rundt omkring, som tok imot ungdomsskolen. Og i disse rommene der, så gikk dagliglivet sin vante gang. Mensen Gudmund Hansen og elever hans satt rundt et bord og strevet med tal og særlig bokstaver. Borti en krok så satt det kanskje en gammel legdekall og sang og mulle litt for seg selv. Kona, eller andre kvinnfolk, de drev med sitt vanlige husarbeid på gården. Kanskje satt av spann, kanskje satt av kale. Det var ikke greit å vette. Forskjellig. En kar, han drev å høgge på et trestykke. Han høvler og han hamrer.
Og det var veldig rolig der. Og noenstans så ser Gudmund Hansen at det sprang grisunger på gulvet rundt omkring og skrek sammen med de minste unga i huset. Og da var det uhyre vanskelig å høre sin egen stemme kontra til og med unga sine stemmer. Det var jo svært vanskelig. Så var Gudmund Hansen da ett en uke på et ställe, så gikk han opp neste, enten neste gard i bygda eller neste grend. Det var slik det var. Hvis vi teller bare, eller tenker oss at det var bare to da, skoleplasser på østsida, to på vestsida, en på Neset borte i Nordåsen, og kanskje ett stelle i hver av disse daler, så blir det til sammen 7 steller som han da skulle frekventere i løpet av skoleåret, og da blir det 3 til 4 vekker med skoletid i året på unga. Og det var mange unger som skulke, de måtte være hjemme og hjelpe til, så det var mange som fikk veldig, veldig lite skolegang. Og dermed så måtte det komme en forandring. Det kom nye lover som påbød faste skolehus og en minste skoleplikt på 9 uker for alle unger fra 8 til 13 år. På 1890-tallet så skjedde det en revolusjon på skolefronten her i Hammeren krets. Det ble bygd skolehus som kun var skolehus. Det sto ferdig i 1897. Og kretsen het da Søndre Osens Østre Skolekrets. Like skolehus, det var bygd så å si over hele Trysil. Jeg vet om flere steder der det står et sånt skolehus den dag i dag, for eksempel i Garlåsen. Her var det Oline Garlåsen og Karine Svensen som nok i hovedsak bedrev lærergjerningen. Og her er et bilde av Karine Svensen og en klasse som da er tatt i 1915. Og her var nok da plutselig lokaliteten helt annen enn i ungdomsskoletida. Her inne i dette huset der var en egen gang, og det var et stort klasserom. Og det var til og med et rom som læreren kunne bo i. Lærerbolig på ett rom. Næsene velger ikke noe annet. Læreren ambulerte nå også imellom 3 kretser her i Sør-Osen. Så selv nå så ble det lange perioder uten skolegang for elever. Her er et bilde som er tiden noe senere. Det er i 1920 eller 21, det er jeg ikke helt sikre på. Der har Paulus Storsveen kommet. Han kom opp kretsen vår i 1918 og hadde sin første tid da i den her første skolen som ble bygd. Og den hvis vi så bildet av det litt senere, den sto rett nedfor her, midt i der veien går nå. Så den måtte rives da den nye veien kom. Det gikk faktisk ikke så veldig lenge, synes jeg da, før dette her første skolehuset ble for små. Nye skolehus måtte bygges, og dette huset her, som vi nå sitter og står i, det ble det neste. Her var det 2 fulle lærerleiligheter, det var 4 store klasserom. Denne salen her, da, den sier vi er delt i 2, den har vært åpnet senere.
Så det var, på den tiden så var det to veldig voldsomt store klasserom. Og det ble vel kanskje bygd for stort med tanke på befolkningsveksten fremover. Ettersom folketallet heller gikk ned enn opp, og elever de gikk på skole annen dag, så lenge denne skolen her eksisterte, så ble nok ikke alle fire klasserommene benyttet. Men huset det ble brukt til mer enn bare barneskole. Her ser du for eksempel noe de kalte for arbeidsskole. Og det er tydeligvis vordende husmødre som her har vært i kurset. Nå er det det å se, det må jeg bare ta som en liten parentes. Bilder fra skoletida her, det er dårlig med bilder som her viser skolelivet. For det var jo, læreren vet jeg aldri tok et eneste bilde. Og de bildene som er tatt, det er stort sett foreldre som har vært på avslutningsdager, på festdager, der alle elever står oppmarsjert og strigger og pene all av dette bildet her. Paulus Storsveen, han var lærer her i huset på Hammeren skole, som den var hetende fra første dag. Hvorfor ble det hetende Hammeren skole? Ja, det var likeens rett over sjøen her, er skolen på vestsida, den heter Sveen skole. Videre sørover sjøen her, så heter det Mellomgårdsskole. Og de fikk navnene sine etter garn som eide grunn der skolen ble bygd. Hammeren, det er en garn ca. 500 meter nordover her, og den eide grunn her. Derfor så het skolen Hammeren skole ble gjort. Sammen med Karine Svensen, så holdt Storsveen her i huset skole i mange, mange år. Her har vi en ny elevflokk. Dette er i 1935. Og dette bildet der, det er jeg ganske sikker på at er tatt overfor skolen her oppå det som nå er opparbeidet som ny lekeplass, aktivitetsplass. Dette bildet er fra 1938. Og denne der gjengen der er vi ikke sikre på hva det er for noe, altså, fordi at her er det ganske små unger, og det er voksne folk. Hør da, hun dama som står der, dette er jo til og med jordmora i bygda, og helt til venstre her så står det flere voksne damer, mens her er det små gutter, så jeg vet ikke hva det er for noe, men det er et ganske artig bilde her likevel, synes nå jeg. Vi kjenner navnet på alle. Alle folka som de får se bildet på her nå, de vet vi hvem er, men det kan ikke begynne å si noe om nå. Men om høsten det var her på skolen nå da. I dagliglivet så velger jeg selv en periode, konsentrere meg om det, og det blir på 1950-tallet, da jeg selv gikk her, og her gikk jeg alle mine 7 år på folkeskolen, som det het. Der ser vi litt av nærmeste omgivelser. Dette her bildet der, det kommer fra denne barn her, som heter Bråten. Som er like synet for det. Her ser vi skolen som vi er i huset som vi er i nå. Hammeren skole. Der har vi den gamle skolen. Første skole. Første skolehuset som var i bygda. Så var det en gard på Nedsjøtveien her. Det er hjemmet mitt. Og så var det en gard oppå der. Og borti her følger veien til hit omtrent. Her ligger Hammeren gård. Som eide grunn hele veien her. Som da skolen ble bygd på. Egentlig så var det ganske liten variasjon i undervisningen. Skoledagen den var meget forutsigbar gjennom hele året.
Jeg må fortelle deg, jeg grudde meg altså noe så fenomenalt fælt til første dagen. For da hadde jeg hatt en særdeles uheldig opplevelse med læreren sammen før. En Paugård Storsveen. Det er lutt jeg får fortelle. Han Bjørn, han bodde på Bråten. Nei, nå skal vi se. Han Bjørn, han bodde på Bråten der, og jeg bodde der. Og Storsveen, han hadde garasje her, og bodde oppe her. Og han hadde bil. Det var ikke mange som hadde bil før jeg begynte på skolen. Og vi kjente låta, duren på alle biler. Vårdmål, her kommer Storsveen, og her, nå kommer Lars Hammeren, og her kommer Notar. Så alle visste vi hvordan det let i bilen deres. Og nå fikk vi denne Bjørn og jeg, det var lekt oppe i veien. Og så fikk vi høre, nå kommer Storsveen Sørenes med bil. Og da vet ikke jeg hvem det var som hadde den glupe ideen. At akkurat da Storsveen passerer oss nå, så tar vi hørs inn sten og kaster under bilen deres. Og det gjorde vi ikke. Det vil si, stenen min, den traff ruta akkurat ved venstre øret, Storsveen. Tusen knas. Og han bråstoppet selvfølgelig så grusen sprute. Og Bjørn, han kutte alt han kunne se over etter hjemme, og jeg kutte alt jeg kunne ned etter mamma og pappa. Inngangen opp. Trappa inn på gangen oppå, der står det gammel rulle, klesrulle, den gjemte jeg meg bak så godt jeg kunne. Og Storsveen kom etter, og han var altså så sint. Det kommer jeg, men hvordan det endte dette der, det vet jeg ikke, men jeg trodde at han var så sint. Så sint er Storsveen, og derfor så grudde jeg meg noe så vanvittig fælt til første dagen. Og mamma leide meg i handen oppover skoleveggen her, og jeg gren som bare det. Men frykten, den tok slutt da Storsveen spurte utover klassa. Her vi kunne se for noe på første side i ABC-boka vår. Og jeg var altså vettskremt, men jeg trodde å se egg. For det var det bildet av der. Og etter det så var ikke Storsveen farlig. Det var ikke farlig å være på skolen. Alle elever var fordelt på to klasser. Her er småskolen. Og dette der er i da det norske rommet nede i første etasjen. Kan si det under den der salen bakerst der da. Der er dette bildet tatt. Og vi ser Ovin som står bak meg her. Der står han. Og jeg hadde den fornøyelsen, eller ufornøyelsen, å sitte nærmest sånn. For i hvert fall på dette bildet dette året der. Det er jeg som sitter der. Den lyse puslingen der. Og der var det altså noe så varmt om vinteren. Fordi at det var fire stormfyre rett og slett på verste vinteren. Vi har kommentert døren i dette rommet. De er veldig, veldig sletende. Og vi tror vel at disse har aldri sett maling siden 1924. Det er vi rimelig sikre på, fordi at slik var de hele tiden. Så slett inne. Denne døren, bred dobbelt dør der, bak læreren, den da gikk der mellom disse to salene, og det var slik her, mener jeg å komme av, at imellom salene var det sånn skikkelig dobbelt dør. Og så er det en litt artig ting på dette bildet der, og det er denne der. Drekkefontena. Hør morgen så kom Storsveen med vassbytte og slo opp i denne dunken der. Og så var det der kran der det sprut opp i lite tynn stråle som vi kunne drekketur.
hvis vi da ville, og det ville vi ganske ofte. I småskolen var vi ca. 15 elever, og i storskolen, som vi her ser, der var det 10 elever, sånn cirka. Nå var det noen som var borte faktisk, i hvert fall i småskolen, da dette bildet der ble tatt. Ja, småskolen, da? Nei, dette er historie. Dette er 4. til 7. klasse. Det er 10 stykker. Ja, det er 10 der, ja. Ja. Og ja, jeg vet ikke om noen er borte der, men det er så farlig. I hvert fall, midt på 1950-tallet, så ble det såpass mange elever her, at skolen ble tredelt. Da kom Akersta Iparnes, som hun heter, inn som ny lærer på skolen vår. Og hun var veldig, veldig høyt verdsatt som lærer. Hun var både faglig dyktig, og var kjent og kjær, ikke minst for sitt lune vesen, for sine gode evner til å forstå og behandle unge sjeler. Hun fløt egentlig over til empati. Storsveen, han likte nok veldig godt å få en kollega i huset. Han hadde vært her alene i mange, mange år. For de matpausen som de da hadde, de for og ble i overkant lange. Da gikk Akersta og Storsveen, meister hva jeg ser Akersta og Storsveen. Damen, de hette fornavn, og læreren, gamle gubben, han hette etternavn. Slik var det flere steder her. I kretsen Synnaforøst, der var det to lærere, det var ei Hjørdis og Grønbekk. Og det var helt fast. De hette ikke noe annet. Akersta og Storsveen, de hadde nok ganske mye å prate om inne i leiligheten her. Det er der som dette store kjøkkenet er nede nå. Der bodde de, og der matsalen, spisesalen der nede, det var lærerleiligheten av Storsveen. Og vi drev ute her og lekte, og vi skjønte at nå er det egentlig innatt tid, men det var av det rakk. Omsider så kom Storsveen og ringte ut på trappa med en sånn skikkelig fin morabjølle, hestebæsje, som han hadde, og den ringte med hørt. Eneste friminutt jeg kjenner, så sto han på trappa og ringte i den klokka. Og vi var raske til oppstilling nå. To rekker, jenter til venstre, gutter til høyre, og så lød det. Marsj inn! Storsveen, han hadde militær utdanning i tillegg til lærerskolen sin. Og nå så mildt som for eksempel, vær så god å gå inn. Det tror jeg aldri vi hørte. Nei, marsj inn! Og ettersom det var kaldt i gangen, så var knegga og kleda våre inne i klasserommet, som vi sier her. Og inne i klasserommet da, så trone Storsveen på sin høye stol, bak et høyt kateter, oppå en scene, sånn som dette her er her omtrent. Var ikke riktig så høyt som det her. Og da synes ikke jeg det var spesielt rart at han oset av verdighet og respekt lang ned. Vi gikk på skole i 3 dager i vikua. For én spesiell elev hver dag så kunne starten være ganske skrekkblandet. For det gikk nemlig på omgang å lese Fader vår alene etter åpningssalma. Og da lå nervøsiteten i tjukke lag utenpå hver og en. Fag, der var det nok mye som det var i lang tid etterpå. Norsk, lesing, grammatikk, skjønnskrift heter det til og med. Stil heter det til og med. Du hadde regning, kristendom og alle de vanlige fagene. Du hadde sløyd, gutta hadde sløyd, jentene hadde håndgjerning, heter det. Nå heter det forming.
Vi hadde tegninger, så hadde vi litt gym. Det er en sjelden gang, men det var ganske langt i middag, altså. Sløyd og håndgjerning, kaller jeg det, som det da vi kalte det, det hadde vi 2 uker i strekk. Og da gjorde vi ikke nærmere noe snikkere og strikke og sy. Selv syntes jeg at dette her var 2 helt fantastisk fine uker. I sørsalen nede, under oss, der regjerte fru Brukroken. Hette hun. Og der satt hun med sine jenter, med nål og tråd. I nordsalen i andre etasjen, det er her oppå, bakerste delen av salen her, der hadde vi sløyd. Og der satt, eller sto gutta med hammer og høvel, under kyndig opplæring til en som heter Kåre Karlsen. Og han er faktisk den eneste gjenlevende til lærerstaben som har vært her. De fleste gutta, de laget like gjensteiner. Dette er det første jeg laget på støyden. Det er en buss, totum, totum. Høvle, det er en riktig innrett. Så laget vi brett, vi laget tebol. Og det tror jeg nesten, skal ikke på seg at alle har laget slik, men nesten alle gutta har laget slik bol. Det ser ganske krevende ut. Ja. Vet du hva? At det er det, og det, vi var flinke, altså, rett og slett. Og det var ikke snakk om sånn som jeg har opplevd. Jeg har vært lærer i mange, mange år selv. Helt da jeg ble pensjonist for en del år siden. Det de presterer på, eller gjør på forming, nå har jeg synes det er mer nesten på det grenset. Det var det flaut, altså. Her lite flid det blir lagt. Nå kan jeg si at det er opp til læreren det, men vi alle var ivrige å lage ordentlig fine ting. Vi laget en sånn stålampe, for eksempel, med bord og greier. Og det var ordentlig mye. Det eneste som jeg ikke laget selv der, det var propeller på flyet, for det greide jeg altså ikke å spikke til med kniv. Men læreren vår, han var flink. I alle friminutter som var, så var elever gode til å aktivisere seg selv. Vi lekte i lag. Vi slo ball. Sparke fotball, kaste på stikka, kaste veggball, vi gikk på ski. Brytekamper hadde vi. Gutta mot jenten. Og da, må jeg også fortelle litt av historien, da opplevde jeg å komme til finalen. Siste mann til gutta, og siste mann til jenten, det var Nanna. Og så skulle Nanna gi slags og bryte om noen som var sterkest. Og da tappte jeg med glans, og bare kastet meg bortover snøøvelse med file. Da det var mitt hittil største nederlag så langt. Og det er ikke så mange som har sveiet så fælt siden heller. Her har vi et klassebilde til fra 1955. Dette er så smått at det er nesten ikke til å se. Avgangsklassa i 1958. Vi var 7 elever, og da var vi den største klassa på hele skolen. Og alle har vi her, hele gjengen. Anna som tok meg så fælt, jeg var ute på der. Og da, slik var det. Her er et bilde fra 1959. Dette har jeg bare tatt med fordi at, det er ikke for gutten som står der, men for å vise huset, hvordan det var. Flaggstanga, den sto på nedsiden her. Det var et kvitt stakkettgjerde. Det her har vi et stakkettgjerde ferdig med, faktisk ganske betydelig. Og nedenfor her, nå fint her for noen få år siden, så var det tett skog. Så ble det en høgging, men det står etter en del høye trær. Her, i 1959, var det helt snøtt. Og det kan husdyret våre rundt omkring her ha ære for at det var så nærsint og fint.
Litt om helsestellet vårt. En gang i året så kom doktor Hansen og søster Karen. Der har vi det. Hansen var Karen. Doktor Hansen. Han het Olaf Sigurd, egentlig, og når han skrev, signerte resepter og hva som helst, så stod det O.S. Hansen. Og dama, hun heter Karen Myhr. Men her hos oss så var det bare doktor Hansen og søster Karen. Og da var det betydelig angst å spore i lufta. Vi skulle pirke sparmen, vi skulle måles og veies. Og den ekle eterlufta la seg som en skødde over hele huset. Og flere, blant annet meg, ville besvime der vi sto bort fra denne varme ovnen og skulle tørke dette her fæle kuttet vi hadde i armen. Og jeg var nok en av dem som ble sett på som en av de største sveklingene som fanns. Men vi overlevde, vi ble målet og veid og følget inn i orden. Andre tilstelninger. 17. mai, det var en stor dag. Dette bildet der er nok, dette tror jeg ikke er alle, men det er storskolen som er tatt i 1950, tror jeg. Er det ikke 50, så er det enten et pluss eller minus. De fleste på disse der, de lever en dag i dag. Det er, jeg ser, tre som har forlatt oss. De andre, de eksisterer i fullt mån. Dette er tatt først på dagen, det vet jeg. Her er et annet bilde som jeg også er rimelig sikker på er tatt 17. mai. Dette er tatt rett på hjørnet under dette vinduet der. Helt ned der. Høy og fin grunnmur. Sør-vestre hjørnet på huset. Omsider så kom korpset. Det var stort sett gamle gubber med noen få ungdommer. Vi gikk i tog herifra til Kjersa, som er rundt regnet 3 kilometer sørover her. Og der var det tradisjonell gudstjeneste, og hvert eneste år så var det begrensning på bautaen over Oddvar Neby, som mistet livet sitt ved Østre Æra i starten på 2. verdenskrig. Der er den bautaen. Og da sto skoleunga oppmarsjert i 2 rekker bort hitover mot oss, og Storsven, han hadde hørt eneste år oppgave å bekrense denne bautaen og se noen velvalgte ord. Og hørt eneste år så syntes vi nok at de ordene ble de fleste laget, syntes unga. Når dette her var slutt, så skulle vi hjemme til skolen, og da satt alle på lastebilplanet hos Arve Nergård. Noen sto, noen satt på planet, noen satt og vaglet på sånne lyseblå, raklete benker. Det skulle ha vært i dag. Og da vi kom hit etter, så var det bestandig lek, fint lek, servering, godsaker, og det var fyrverkeri på vellingen. Så hadde vi juletrefester. Tidlig i programmet så var det tale ved lærer Storsveen. Og den synes nok i hvert fall de fleste ble alt for lang. Vi satt på sånne harde trebenker uten ryggestøv, satt der og vaglet. Og det var... Jeg, i hvert fall, og jeg tror nok flere med, synes det var de vanskeligste laget å henge med og følge tråden i dette her. Men vi satt i rolig. Vi torde ikke å protestere eller se noen ting. For vi visste at snart så er det andre hendelser på gang. Da var det gang rundt juletreet, det var ringleker, og det var bevertning.
Alle år fikk vi kakao. Vi fikk brødskiver med svart pølse. Hell, egg og ansjos. Her har vi kjøkkengjengen. Mødre som gjorde jobben. Der er Tora og Dagny og Solveig og Anna som der står. Den hiteste står nok og skreller egg, tror jeg. Som vi skulle få på brødskiva etterpå. Og bestandig så kom nissen. Og han kom hvert eneste år ifra Nordberget. Der bor han. Aldri var det så mange folk til stede på skolen vår som 17. mai og denne her juletrefesten. På senvinteren så hadde vi skoleskirenn hvert eneste år. Og øvelsen, det var hopp for gutta, og det var slalom for jenten. Og bestandig så var det fin premiering. Jeg mener å komme her at vi fikk, de beste fikk en liten sølvpokal. Rett og slett sølv. Og jeg tror jeg tør se at resten fikk en sølvskje, en liten sølvteskje. Selv har jeg flere til oss her sølvteskjeen. Har ingen pokal, for jeg var dårlig til å hoppe. Det var ganske gedigen premiering, altså. Virkelig, det må jeg se. Og så var vi på skoletur. Da hadde det vært i sommer, helt tidlig. Nei, unnskyld meg. Enten sen vår, helt tidlig på sommeren. Og vi kjørte et felles buss. Vi var av Oslo til og med. Vi var av Trondheim til og med. Og vi var på Lillehammer, og vi kjørte opp Femund, og vi var ganske mange steder. Dette var et ganske så prisverdig tiltak. Vi fikk sett litt mer til å være da, enn vårt vesle snevre miljø her. Det var veldig ålreit, og det var på grensa til noe virkelig stort for de fleste på oss. Her for eksempel er vi samlet rundt sokkelen på monolitten i Frognerparken i Oslo. Dette er i 1954. Så langt et sterkt forenklet bilde fra 1950-tallet på denne skolen her. Paudor Storsveen, han gikk av som lærer i 1958. Og da hadde han altså vært her i bygda som primusmotor på mange, mange felter i 40 år. Etter han så kom en mann som heter Arne Vindheim, han var det bare et års tid. Og så kom en Paul Myhr, han var egentlig fra oppe i innbygda, tror jeg. Og avrundet skolehistorie her på Hammer skole i 1964. Der står en Paul Myhr. Dette er tatt i 1962, med småskoler på den tiden. 2, 4, 6, 8, 10 elever. Og i storskoler var det den gjengen der. 2, 4, 6, 8, 10, 12 elever. Omtrent samme elevtallet som da jeg begynte på skolen 1951. I 1964, da ble alle små skoler rundt sjøen her, og faktisk ellers i Trysil også, samlet til større sentralskoler. Vår skole ble sammen med fire andre skoler, slått sammen til det som ble hetenes Vestre Trysil skole, som er vår nåværende barneskole. Helt på sjøen, i ene på sjøen, er den skolen. Men det siste snev til skole her, det var i 2008. Det er lenge siden. Da hadde vi en samling for alle gjenlevende som har gått på denne skolen her. Og det var et særdeles artig gjensyn, både med skolen, med huset, og selvfølgelig mest med tidligere elever. Den eldste eleven denne dagen der, den var 92 år gammel. Og den yngste, det var den som i 1964 var 7 år. Altså nå i 2008 så var den da 51 år. Jeg avslutter med å vise dere noen bilder fra den siste skoledagen.
Her er vi samlet utenfor et kjent hus. Nei, det går litt fort på dette her. Her har vi fikk en til å liksom leke storsvenn da, som sto på trøpp og ringte i klokka sin. Og alle sprang til og stilte opp. Her står gutta til leiren, og jenten til venstre, og så lød det marsj inn! Og inne så hadde vi fått tak i gamle kateter opp storsvenn. Og han hadde en sånn høy stol, den er jo nesten så høy som kateteret. Oppå dette bildet der, det er tatt akkurat her som lærerheten står nå. Og han Erik i midten der, han hadde funnet etter gammelpulten sin. Som han sa på, han strevet litt med å komme ned inn. Og det samme gjorde han hele enighet til venstre der. Klassen, den ble da tydeligvis innrett litt annerledes enn på 1950-tallet, 20-tallet, 30-tallet, 60-tallet. Men elever utover klassen, de med stor trivelse, så vi hadde det altså så fenomenalt artig denne dagen der. Det ble fortalt historier. Her Magne Arild til venstre her, han fortalte en skikkelig artig historie fra da han drev på sløyden baki her. Og her dårlig han hadde prestert. Han som står til høyre der, det er læreren, sløydlæreren vår. Og han, jeg vet ikke om han kom her ordentlig, men han i hvert fall så gjorde han som om han gjorde det. Og syntes at det var en fenomenal historie. Artig var det. Her har vi noen av de aller eldste som var her. Disse er det tre, han Johannes, og Jenny og Harald. De er søsken. Bodde oppe i berget, langt oppi her, måtte gå over søkkvåte myrkjøler, sommer, eller vår og høst. Og de hadde altså det slik at litt oppå her så er det var, det var en skyttebane, og der var det et skytterhus. Og hver morgen så tok de på seg de bløte skoene de hadde, sette dem i skytterhuset, tok på seg tørre skoer der, og gikk på skolen i dem. Og da de skulle hjem til neften, så var det samme. Da de kom på skytterhuset, så sette de på seg de tørre skoene, tok på seg de tøkk, bløte skoene, og gikk hjem til. Det er sterkt kost for dagens unger. Her har vi den aller eldste, som er nærmest oss. Hun er 92 år der. Mathea, hun er 91 år. Og Jenny, hun som vi så i sted, hun er en del yngre, men hun er skikkelig voksen. Her står de og studerer bilder fra tida de selv gikk på skolen. Og disse der damene der, som var over 90 år, de kunne navnet på her eneste menneske som var på disse bildene der. Fantastisk. Så lekte vi ute. Her driver Anne Grete og kaster veggeboll, som vi kalte det. Og det hadde hun ikke glemt. Og vi kastet på stikka. Og da visste det seg det at rettferdighetssansen da vi hadde tatt det der, den var sterkt til stede. For det var diskusjoner om hva er det du er det som er nærmest med femåringer. Vi hadde gammeldagse femåringer for øvrig, store flak. Og disse der som sitter der, driver der med et strå for å måle hvem som egentlig er nærmest. Og jeg kommer ikke til hvem det var. Men så da dette dere der var passert, da var det slutt på Hammeren skole, og det er slutt for meg, takk.